Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så skal jeg snakke om leppestifter til julaften eller andre julerelaterte selskaper. Det forklarer jo hvorfor jeg har på meg en veldig mørk leppestift i dag, men jeg har liksom på en måte tatt for meg mine topp 6 leppestifter som jeg synes passer fint til den tiden vi skal inn i nå. Jeg begynner med to lipglosser som ikke gir veldig mye farge, men nok farge til at jeg synes det er veldig fint. Og den første er fra Tanya Burr, og det er i fargen Vampire Kiss. Det er en veldig fin rødfarge som gir en litt sånn... Litt farge gir den jo, men ikke mye, og hvis du heller vil være litt heavy sminka på øya, så passer den her veldig bra. Det samme gjelder neste som er fra Makeup Store, og det er i fargen Geranium. Den også gir litt farge, som da ville vært noe jeg hadde brukt hvis jeg heller ville konsentrere meg og bruke mørke farger på øyenskyggen. Så har jeg to leppestifter fra Makeup Mecca, og den første er Let's Do It. Det er en litt mer rosa farge, men jeg tenkte at hvis du ikke skal ha på deg en rød julekjole eller en rød genser eller noe sånt nå, så er rosa også veldig fint til jula, synes jeg i hvert fall. Og det her er en litt sånn mørk rosa, for blir det for lyst, så synes... Akkurat når det gjelder rosa, så synes ikke jeg at jeg kler lys rosa farge, så derfor velger jeg alltid en mørkere en. Enough Said er en veldig knæsj rosa en, og den tok jeg med bare for at jeg tenkte kanskje at det er sikkert noen som synes det er veldig morsomt å gå all out, og da er det en, altså da er den type rosa som det her en veldig fin farge. Så har jeg en, jeg vet ikke om hva jeg skal kalle det her, men det er, jeg tror det er en sånn lip lacquer ting, og den er fra Soiva, og den heter Noble Heart, og den er noe jeg nettopp har kjøpt meg. Jeg tror jeg kjøpte meg den i slutten av november eller begynnelsen av desember, men det her er en sånn utrolig fin rødfarge, og dere vet jo at jeg elsker å ha på meg rød leppestift. Jula er jo en perfekt anledning til å ha på seg rød leppestift. Det jeg liker mest med den her er faktisk kosten som jeg tar på, eller svampen, eller hva søren man skal kalle den, men den tingen. Den er bua og legger seg så perfekt på leppa, som gjør at bare den glir så lett på, og det liker jeg. Det eneste jeg har funnet med den her er at jeg synes han blør litt, spesielt på overleppa mi, men hvis jeg tar på en rød lip liner for eksempel under, så er ikke det noe problem i det hele tatt. Siste er en lip liner og leppestift duo fra Isadora. Det er Lip Desire Sculpting Lipstick i Rum Raisin. Rosiner og jule, woohoo! Og da Sculpting Lip Liner. Det her er den fargen jeg har på meg nå. Jeg bare, det var den siste jeg filmet at jeg tok på meg, så jeg gadd ikke å ta den av meg igjen, for det svir så sykt på leppene mine etter å ha prøvd 6 leppestifter og tatt det meg igjen. Det her er et nyinnkjøp i dag faktisk, og synes den fargen her er så utrolig fin. Det er kanskje ikke en sånn farge som jeg er veldig vant til å bruke. Jeg går vel sjelden med en så mørk leppestift, men hvis jeg skal ha på meg den her på julaften, så kommer jeg til å ha veldig lys øyensminke, for hvis jeg skulle brukt veldig mørke farger på øya nå og den her, så hadde jeg blitt veldig, veldig mørk, og med tanke på hvor bleik jeg er, så hadde jeg antagelig sett ut som det spøkelse som hadde fått tak i en eller annen leppestift. Hvis ikke jeg bruker den på julaften, så tror jeg han kommer til å bli veldig fin på nyttårsaften. Så det kan hende jeg bruker den da i stedet. Har du sminka planlagt til julaften, og du vet hvilken leppestift du skal ha på deg, så legg igjen en kommentar og fortell meg. Kanskje jeg har den jeg også, og kanskje jeg får et enda et alternativ å velge mellom. Selv om det trenger jeg egentlig ikke, for jeg har jo nok å velge mellom allerede. Jeg har ikke peiling, men nå vet ikke jeg hva jeg skal ha på meg på julaften enda heller, så jeg bør kanskje finne ut av det snart, for nå er det ikke mange dagen igjen. Tusen takk for at dere så på. Kom tilbake for en ny bloggmessevideo i morgen, og så snakkes vi. Ha det!